Hei og velkommen til Vestfold i dag. Vi er i Sandefjord, fordi at det er sånn at noen ganger så blir jeg litt nysgjerrig på ting. Og nå er jeg først og fremst nysgjerrig på hva som er forskjellen på en baker og en konditor. Og så ble jeg også da nysgjerrig på hvordan de egentlig gjør jobben sin. Derfor er vi her hos Vestfolds eldste bakeri og konditori. Og da skal vi ta en kikk. Hva er det du holder på med her? Jeg holder på å pynte masse pannekaker. Og det er stort sett det jeg gjør hele fredagen. For da har vi mye bestillinger. Da er det selskap og i bursdag og allting sånn som heter helgene. Og da er det mye pynting. Da er det min jobb å bare pynte. Ja. Hva er det som det er viktig å legge vekt på når man pynter en kake? Ja, man tenker for eksempel på hva den skal brukes til. Og da tenker man når man legger på pynt, hva slags selskap det er. Eller så pynter vi litt sånn som vi synes er pent selv. Jeg pynter litt med den borden, og jeg liker den typen, og andre liker andre border. Så det er litt sånn, når man har stått og pyntet i mange år, så har man sin egen stil og... Jeg gjør det sånn som jeg synes er pent, og det kan jeg egentlig velge selv. Hender det at du ender opp med en skrivefeil når du skriver på teksten her? Ja, det hender. Det gjør det. Da er det godt med en skarp kniv og litt kulde, så sjokoladen jeg har skrivet med stivner bra før jeg skal ta av feil bokstav. Men heldigvis ikke så ofte da. Her så står vi med, så det var en forferdelig lang kake forløpig. Hva er det her for noe? Det skal bli kosmoskakestykker. Som jo er Halvorsens mest berømte kake gjennom tidene. Og den består jo da av en myk og god kakebånd og ananassyltetøybånd. Og så har vi krem inni med høvla ristet mandler og marsipan utenpå. Det høres forferdelig godt ut. Er det bare baker Halvorsen som har den kaka her sånn? Ja, det stemmer. Det er et registrert varemerke, så den er det bare Halvorsen som har lov å lage. Den er veldig berømt, har vært i alle år. Og vi lager den i flere utgaver, både i stykker og i store, ja, den størrelsen du vil ha da. Lages den i hele det stykket her sånn? Ja da, vi lager den i hele det stykket etter hvor mange vi skal ha. Nå har vi akkurat fått en bestilling til Park Hotel, som jo er, vi er en lokal leverandør for, og da har de skal ha 45 kosmosstykker nå til klokka 11. Så da har jeg laget opp og lager til 50. Og kutter de opp og pynter de og setter i eske og sender av gårde. Hvis vi ser bortover bak oss her, sånn, så ja. Ser vi jo at kakene bygges i lag her. Ja. Klarer du å fortelle litt om hva som skjer bortover her? Vi fyller sukkerbrød som vi lager selv her. Vi er den eneste i Vestfold i hvert fall, som lager sukkerbrød selv med eggedosis, sånn som man gjør hjemme. Så fyller vi alle båndene med krem. Noen vil ha krem, vaniljekrem, så har vi syltetøy i alle lødkager, så sant ikke det står at ikke de vil ha det. Og så har vi lapper på alle bestillingene, så der står det hva det skal være i og på. Og så leser vi de og fyller etter oss, og dynker vi med appelsinsaft som vi har laget her, og med ekte krem. Og de fleste trekkes med marsipan, men ikke alle. Det står også på lappen, så vi leser oss frem til hva det skal være. Lager dere de beste kakene i Vestfold? Ja, det er ikke noe å lure på. Det gjør vi. På den tavla her sånn, så setter man opp en sånn liten knapp når bestillingen er ferdig, sånn at folk kan komme inn og se at ja, nå er bestilling nummer 6 ferdig. Nå er nummer 10 ferdig. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Nå har vi flyttet oss inn i bakeriet, og her står jeg med sjefen selv. Bakermester Sarkus, stemmer. Ja. Hva er det du holder på med her akkurat nå? Nå har vi laget grove rundstykker, det vi kaller for kneiprundstykker. Det er veldig i tida nå å spise grovt. Men det er viktig å understreke at det bør ikke se grovt ut, for det er grovt. Nei, hva mener du med det? Ja, alle har mer eller mindre vokst opp på barnemat, da har de mosa maten. Det ser ikke mye grovt ut, men sånn er det også med korn også. Hvis du maler det ekstra, ekstra, ekstra godt, så kan du ikke se det grovt, men det gjør samme nytta. Ja, har du noen eksempler på det fra ting som folk kanskje ikke tenker over? Ja, de blir ofte bedratt av det som heter helkorn.
Det kan være en vanlig loftdeig som er duppet i grove korn, og så ser det veldig grovt ut. Men det er skinnebedrar ofte. Men det er viktig å se på deklarasjon, hvor mange prosent sammalt mel det er i brød. Og da kan man se nå på dette nye grovhetsmerket, hvor man har en sirkel som forteller på en lettfattelig måte hvor mye grovt det er i brød. Hva er forskjellen på en baker og en konditor? Et ord, gjær. Vi driver med gjærbakst, konditoren driver da med det som er mer av kunstnerisk art, og der må du ha helt andre egenskaper. Det er to helt forskjellige yrker, men er veldig beslekta. Så inne i konditori, som du nå har vært, der er ikke noe som tilhører gjærbakstdelen. Så der er formsansen, farvesansen og det å kunne forme ting veldig viktig. Men det er også viktig i bakefaget. Et brød bør se ordentlig ut. Kunden skal oppleve at produktet smaker likt hver dag. Så det bestreber vi oss på, at alle som er ansatt her, de må gjøre det slik som vi blir enige om å gjøre det. Og de ansatte har mange gode innspill på det. Det er dagspill, akkurat som i håndball, lagspill på fotballbanen. Man blir enige om hvordan man skal legge opp løpet, vite hva målsettingen er, og så man jobber ut fra de målene man blir enige om. Og da er det viktig at alle følger spillereglene. For da, når du da kjøper kanskje et vinbrød, oi, det var godt. Og neste, nei, det var ikke så godt i dag, hvorfor det? Ja. Det har noe med nøyaktighet, og du har tatt poenget for lenge siden. Ja. Etter den runden vi har hatt nå, så er jeg jo nødt til å prøve ut det her sånn også. Men dere skal slippe å si at jeg stapper i meg alt det her sånn. Så avrunder vi dagens program, så skal du straks få Norgesrevyen. Vi ses!